Ja, Marie, det var skisprinten i Drammen 2018. Ja, det var en nedtur, for å si sånn. Du lå jo kjempegodt, du gikk flott ut, du runda i ledelse, du hadde taket på deg. Hva skjedde egentlig? Nei, jeg hadde taket på deg til å være en meter før mål, og der blir det en vegg av motbakke. Og ja, jeg blir liksom frem på og klarer ikke å gå det jeg er god for, så da kommer de andre på i større fart og tar det, så det var surt. Hva har du planer for resten av sesongen, og hvor ligger målet din neste? Vi ser litt fremover, skal vi det? Ja, det kan vi gjøre. Det er jo ikke så mye igjen av sesongen, da. Men jeg reiser og skal gå Engadin skimaraton til helga, og så er det en sprint der i St. Moritz på fredag som jeg skal gå. Så er Engadin skimaraton på søndag. Mm. Der har du gode minner fra. Ja, det ble en dobbeltseier der i fjor, så får jeg håpe det blir like bra i år. Du, trøst deg, vi skal heie på deg alle sammen. Ja, det er bra.